Vi skal til Nord-Italia, nærmere bestemt Bergamo. Og dette er drakta til klubben fra Bergamo, nemlig Atalanta. En klubb som ikke var særlig dominerende på 90-tallet eller 2000-tallet. Men har jo de senere årene da vist at de kan hamle opp med veldig mange store klubber. Og til og med vært i Champions League. Akkurat den drakta her er fra 2020-2021-sesongen, og de møtte da Real Madrid, hvor de røyk ut da i første utslagsrunde. De var jo veldig nære året før å slå ut PSG og komme helt til semifinalen i Champions League, men PSG skårte to på overtid der og slo de ut da. Mannen som er på baksiden her er Luis Muriel, kolumbianer, vært i Sevilla blant annet, vært vel i Fiorentina, og jeg lurer på om det er Udinese. Ble toppskårer for Atalanta denne sesongen. Så det var jo grunnen til at jeg valgte Luis Muriel nummer 9 bak da. Yuma er jo som har produsert den drakta her, et spansk merke. Så dersom du skal kjøpe en Yuma-drakt, så anbefaler jeg at du tar en størrelse opp da. Så denne her er jo da medium, som jeg kunne kanskje tenkt meg at den var litt luftigere. Så den er kanskje litt nærmere en small da. Uansett synes jeg drakta er kul, og det med at vi har Champions League-patch på, synes jeg bare hever også drakta enda mer.